Hei. Spennende. Jeg glemte legg. Harlem hadde jo da tilfeldigvis glemt å tatt med seg et ID-kort, altså passet sitt for eksempel. Så han ut av lomma, så drar han da et bankkort som gikk ut for 10 år siden. Det er jo gammelt. Det er veldig gammelt. Nå er det bare la han være ikke. Jeg har lært. Ikke først han, eller? Jeg tror ikke på tilfeldigheter der heller, men han slapp ikke unna. Jeg kjørte fort hjem og hentet det foran. Yes. Takk. Der. Har pappa fått ID-en sin? Yes. Oi, men blir jeg med deg, da? Ja. Sånn. Jeg må ha med deg her. Sånn, kanskje. Lykke til, da. Ja, takk. Det går så bra. Ja. Skal du være med noen, du, da? Jeg skal bli med han ut. Ja. Tweet, we break a leg. Ha det. Ha det. Ha det. Når Harlem går inn for å ta teoriprøven, så er jeg veldig nesten helt apatisk. Jeg tør ikke å tenke så veldig, veldig mye i det hele tatt. For jeg ville så inderlig at han skulle få det til. Jeg satt og kom til å sitte her. Jeg skal sitte der, ok. Sitte jeg her. Yes. Skal du stenge skjermen, eller ser du greit? Nei, jeg ser fint, ja. Absolutt. Da starter du. Dette her er noe han har gått og gruet seg til så lenge. Og i den grad Harlem og jeg noen gang har hatt en sånn kjip kveld hjemme på sofaen, så er det fordi han sitter og skal ta prøven og ikke får det til. Da er det bare å trykke på den gule. Lever prøven. Oi. Det er flere prosesser som man først trykker en gang. Ah, okay. Så de kommer ikke opp med en gang? Nei. Oh, jeg har ikke lyst til det. Så står det bekreft innsending. Prøven. Ja, det har bestått. Nei. Så det var jo 5 minutter. Herregud. Fælt å låte deg vente siden jeg visste resultatet selv. Men... Herregud. Men gratulerer da. Bra jobba. Takk. Så det er en fin innsats. Takk. Ja. Gjør du vel? Ja, takk. Å, så deilig. Herregud. Tusen takk for hjelpa. Ja. Nei, men det er fint. Det er veldig hyggelig. Det er jo alle tingene. Jeg har bare prøvd å tilrettelegge. Ja, veldig hyggelig. Jeg synes det var hyggelig selv, ja. Så jeg koset meg. Å, takk. Nå er jeg veldig spent på resultatet. Det er jeg. Jeg kjenner at jeg er litt sånn hjertepank. Jeg bare så inderlig for Harlem sin skyld at han har klart det. Jeg håper han får det til. Hallo? Nei. Jeg besto. Ikke tull. Det blir nesten å grine. Er det sant? Åh, nei, men herregud, tenk deg det da. Endelig, herregud, det er drittlig. Mennesker som har gått og bært på en situasjon gjennom hele livet, som har gjort det utfordrende å lese, som har gjort det utfordrende å konsentrere seg, og da endelig få den mestringsfølelsen. Ja, altså, det var julekveld og nyttårsaften, og hetero torsdag. En og sånn. Jeg sa det til deg. Når du fikk sensor og alt. Alt dette tull i livet ditt som har stresset deg så fælt. Herregud.